er gravid! Ja, og så kom det denne ungen til verden da. Og så ble det ikke det sånn. Ja, å, så koselig! Vi har en frisk liten sønn inni her! Hallo, det her Sandra Lyng, og velkommen til podcasten Smelt på tjukka. Lagd for at du skal føle deg litt mindre ensom i dine tanker rundt graviditet og barsel. Jeg var et prematurt barn og ble født ca. 3 måneder for tidlig da mamma fikk svangerskapsforgiftning. Jeg lurer på hva det er, og om det kan være arvelig, om for eksempel det kan skje med meg nå som jeg er gravid. Der skal jeg snakke med meg med fødselslege og forfatter av boka Nytt liv. Firebarnsfar selv, Torbjørn Brokksten. Hei. Hei! Ja, du kom hit. Takk for det. Du kommer med en stor bestilling da. Ja. Og snakke om svangerskapsforgiftning. Ja. Eller det som vi kaller for preeklamsi. Preeklamsi. Ja. Det er jo et stort tema, og det er et så stort tema da, at hvis vi her hadde kommet til bunns i det tema, altså med andre ord, hva er roten av denne sykdommen preeklamsi, så får vi Nobelsprisen. Gjør det? Ja, for det er... Kanskje vi får det på slutten av denne episoden da? For det er faktisk en... Hva er det? Hva er svangerskapsgiftning? For tidligere så pleide alltid jeg å si at svangerskapsgiftning er noe av det dummeste ordet jeg vet om. Fordi det høres ut som man er forgiftet av noe. Altså man liksom har spist en soppa og er forgiftet. Ikke sant? At man er forgiftet av... Samme som eget... skambein, det liker vi heller ikke. Ja, liker heller ikke det. Og så, derfor så snakket jeg alltid om preeklamsi, men det er litt sånn fremmedgjørende. Og så har jeg faktisk begynt å like det ordet nå. Preeklamsi? Nei, svangerskapsforgiftning. Okay. Så jeg har begynt å liksom hekte meg på det igjen, fordi det er på en eller annen måte en forgiftning av mor. Ja. Så la oss prøve å gå inn i hva det her er for noe. Det er altså en sykdom som mor merker når hun går til fastlegen eller jordmoren sin og tar et blodtrykk, og så får fastlegen store øyne og sier «Oi, ja, du har et blodtrykk som er på 150 over 105, for eksempel». Mm. Og det er jo egentlig grunnen til at man tar blodtrykk i svangerskapet er for å avdekke det. Og så leverer du en urinprøve, og så sier han «Oi, du lekker eggebitestoffer eller proteiner». Mm. Ja. Da har du den sykdommen. Ja. Og så kommer det til oss, og så videre, og så må vi... Hvorfor blir det sånn? Ja, og det er det som er spørsmålet. Det ja. Er en sykdom som starter i det laget som ligger mellom livmorveggen og morkaka. Altså, det er på en måte en morkakesykdom. Mm. Og siden det er morkakesykdom, så påvirker det, eller kan påvirke, eller påvirker barnet, og påvirker mor. For det er det organet dere deler. Og siden det påvirker både barn og mor, så er det svært viktig å gjøre det riktig i forhold til både å få mor til å være så frisk som mulig, og få barnet til å være så frisk som mulig. Og det den sykdommen gjør med mor, er at hun kan faktisk lede mor inn til det som heter multiorgansvikt, eller at veldig mye går dårlig i kroppen til mor. Du kan dø, rett og slett. Ja, det vet jeg at mamma fikk beskjed om. Ja, og jeg har aldri sagt en setning til noen, og det er av flere grunner. Mm. Det er at vi bor i Norge, og nå er du født for noen år tilbake da. Ja. Så det, da var det enda litt farligere å være gravid. Men hvis du først nevner det, så er dette her den vanligste dødsårsaken for gravide i verden. Og når vi snakker om de som dør, så er de ofte utenfor det som man tradisjonelt kaller den vestlige verden. Da. Men de får kanskje ikke, de som dør av det får ikke den samme type oppfølgingen som, kanskje? Helt riktig. Som vi gjør i Norge? Helt riktig. Og, for hvor vanlig er det? Nei, det er bare noen 3-4% som får svangerskapsforgiftning. Det er det. Og så har du allerede nevnt moren din litt, og hun måtte jo føde deg for tidlig, også med et keisersnitt, var det sånn jeg skjønte det? Ja, vil du høre hva hun har fortalt om det? Ja, får jeg høre. Ja, for det hun sa, hun skulle egentlig være i dag, men hun kunne ikke det. For det hadde jo kanskje vært lettere, men hun fortalte meg alt. Hun var på en vanlig kontroll, og sa at hun ikke følte seg syk eller noe, og følte seg i toppform, derfor skjønte hun ikke at noe kunne være galt. Så hun skulle egentlig på hyttetur, men tenkte sånn, kan vi ta den der
kan vi ta den, den undersøkelsen, kan vi bare ta den nå hvis du har tid til jordmora? Mm. For hun skal egentlig litt, litt senere. Hun kommer inn der og får vite at hun har blodtrykk 240 over 180. Og, pjo! og at hun hadde urin i blodet, at det her var livsfarlig. Og også, eggehviter i urinen. Eggehviter i urinen, ja. Takk. Mm. Ja. Og at det her var så livsfarlig at hun måtte legges inn med en gang. Hun fikk ikke lov å hente toalettmappa si en gang. Nei, og når jeg snakket om å få store øyne på fastlege og jordmor, så tror jeg de nesten falt av stolen. Og jeg må si at jeg har jobbet med det her i 15 år, og jeg har hatt noen som er ordentlig syke med svangerskapsforgiftning, og aldri kommet på det blodtrykket før. Nei. Jeg opplevde en gang mens jeg forløste et barn at mors blodtrykk gikk så høyt opp. Ja. Men det der er jo et vanvittig et blodtrykk, og det at din mor ikke merket noe det hele tatt, er jo nesten helt fantastisk. Ja, det virker jo virker litt. Men kanskje hun ikke husker så mye av det, for det har vært litt sånn, ble jeg født i uke 27, 28, 29 eller 30, det vet hun ikke heller. Nei. Helt, fordi, for at men hun besvimte jo, og første natta da hun lå på sykehuset, så trodde hun at vannet hadde gått, hun våkna med at det var vått under hele hun, og så var det bare blod. Og da ble jeg, måtte jeg bare betatt ut av haste keisersnitt. Så hørte det så ganske dramatisk ut. Jeg er en person som er flink til å avdramatisere ting, men nå kan jeg egentlig bare gjøre det motsatte. Her kan vi bare dramatisere det, for dette her er ordentlig dramatisk. Ja, det var rett og slett. Og nå kommer vi faktisk inn i situasjonen hvor jeg kan si det sånn at det er veldig bra at du er her nå. Ja. Fordi, og som vi bare liksom med en gang klarer litt for disse som lytter, så det ikke alle får angst nå, ikke sant? Fordi neida. Nå er vi, for svangerskapsgiftning, det kommer i forskjellige valører. Mm. Det kommer i mild svangerskapsgiftning, og det kommer i alvorlig og middels. Mild, det kan være sånn at du gikk 38, plutselig bare, oi, der var blodtrykket litt høyt, 150 over 95. Mm. Og så er det ikke det så farlig. Og så kan det være sånn som du sier der, som er en svært alvorlig situasjon. Og det du egentlig snakker om er den høyeste graden av alvor, for det som skjedde hvis hun våknet opp i blod, mm. er at morkaka begynte å løsne. Ikke sant. Og da, det er jo livreima til lille Sandra som lå inne i magen. Ja. Sånn at når den begynte å løsne, så hadde den potensielt kunnet løsnet helt. Sånn at, men de fikk meg ut da. Ja, og da er det jo bare en applaus til legene der og da. Hvilket sykehus var det på? Nei, det var Bodø. Heia Bodø, altså. Bodø sykehus gjør ja. En god jobb der. Jeg har veldig mange gode venner som har jobbet jobber i Bodø, så det er trygt å være i Bodø. Men hadde ikke gått til den kontrollen akkurat der og da, og tenkt at jeg må bare gjøre det her før, så er det ikke sikkert at jeg hadde vært her. Hadde hun vært på hyttetur og fått den blødningen, så kan jeg nok være enig med deg at da tror jeg det ville være en sjanse for deg at du ikke hadde vært her. Det er jo veldig, det er jo interessant. Jeg har jo på en måte blitt såpass trygg på denne historien, for jeg har jo skjønt at det, eller hørt at det var veldig traumatisk da jeg kom til, så jeg er ikke noe stresset for det. Men, men jeg tror vi skal liksom snu det på og si det først, er det, dette er sånne ekstremt sjeldne tilfeller. Ja. Og så kan man da likevel si at jo da, men de skjer for ekstremt sjeldent, det er også noe som skjer. Ja. Og da er det jo bare så utrolig kult å bo i Norge, og bo i et helsevesen som plukker ting opp, plukker opp blodtrykksproblemer, plukker opp sånne ting, og så må jeg bare være litt sånn stolt på vegne av egen stand da, av fødselslege liksom. Altså, litt av grunnen til at jeg valgte å bli fødselslege, at jeg, nå må jeg ikke lytte deg misforstå, men jeg liker action. Jeg liker når jeg må bare snu meg i løpet av 2 sekunder og si ungen ut nå, for hadde jeg møtt moren din på Ullevål, mens hun lå der med den blødningen, så fra jeg hadde sagt nå, til jeg hadde fått lille Sandra ut av magen til moren din, det hadde gått under 8 minutter. Ja, ikke sant. Og det inklusive trilling i heis, og kult, altså. Narkose og min knivføring. Og det, så det er jo et sånt kult jobb å være i, og det er veldig kult å kunne være en del av helsevesen, og del av et land med den økonomien og den oppfølgingen, som gjør det mulig. Mm. Og så må man liksom bare sende noen varme tanker, og hva skal vi si, åpne lommeboken for de som trenger sånn type helsehjelp i land som har dårligere kår. Ja, ikke sant? Men det interessante med denne sykdommen også er at det finnes ingen kur.
annet enn fødsel. Nei, man må bare, ja, for hun ble jo bedre da, da jeg kom ut. Ja, ja. Men jeg måtte ligge i kuvøse da i mange uker, og fikk i begynnelsen en slange gjennom høvet. Ok. Jeg vet ikke hvorfor, men hun bare få den der ut det av høvet. Det tenkte man på, men det er... Det her er sånn hun husker det da. Og det som er litt... Jeg sitter jo og får sånne fødselshistorier ofte, okay. Og så tenker jeg, pluss minus 10% da. Så ikke sant? Kan hende at den ledningen kanskje gikk inn i nesa, ikke gjennom hodet, men det også sier til de som kommer med sånne historier, at din måte å forstå historien på er jo også sann. Sånn at det var nok en slange i nesa, får vi tro. Men det er veldig fascinerende, for disse damene, sånn som din mor, ja, kan du jo på mange måter si er dødssyk når hun kommer inn. Og det å si at du kan dø, det synes ikke jeg gjør så mye fra det til for den kvinnen. Det er ikke noe smart på de ordene. Men i realiteten, ja. Og det som er fascinerende er at hun er såpass syk at hun kunne dø. Og så gjør hun ikke det, fordi hun får ungen ut, og ikke bare ungen, men det hun må få ut, det er morkaka. Så det er den morkaka er ute, for det er en morkakesykdom, ikke sant? Så blir hun frisk. Blodtrykket går ikke rett ned med en gang, men det er faktisk sånn at det er, der var før fødsel, der var keisersnitt eller fødselen for en slags skyld, og der er blodtrykket helt annet. Og hvis vi skal liksom bruke litt kommersielle krefter der, så var det jo det hun døde, hun Sibyl, av i Downton Abbey. Avsvarsoppskriften. Ikke sett på det, men nå skal jeg gjøre det. Kan det kanskje ha du blået det med nå? Men var ikke det litt rart at hun ikke følte seg syk? At man, det her er en sykdom som man kan ha, men man vet ikke at man kan ha det før man er... Hos kontroll får man da nok kontroll da? Ja, det er regnet ut at en kvinne i et svangerskap burde ha 7 kontroller fra hun kommer inn til legen og til hun er til termin. Og så er det de fleste i Norge får fler. Mm. Det blir alltid noe ekstra, ikke sant? Mm. Men med de kontrollene så er det nok til å avdekke. Mm. Og så kan man liksom snu på historien og si at jo, men hadde moren din fått kontroll på mandagen etter ytterturen, så hadde det ikke vært avdekket. Så finnes det jo måter å tenke at det der ble vært en kontroll, men i det store det hele så holder det. De aller fleste merker ikke svangerskapsforgiftning, fordi alle fleste har en mild form. Altså bare, oi, litt høyt blodtrykk, litt eggbitterurinen, og så kommer det til kontroll hos oss, og så sier vi det blodtrykket, det behandler vi med blodtryksmedisin, og så sier vi at ja, du er i uke 35 nå, i uke 37 så starter vi i gang fødselen din, for å få babyen og morkaken ut, for å få deg frisk. 37 er regnet som en sånn, da er det helt fint å ha født. Yeah. Og for de kvinnene så kommer de på kontroller og tar blodtrykk og har det helt fint. Og så er det noen som kommer inn med akutt svangerskapsforgiftning, altså med andre ord, de kommer inn og har enten vondt i hodet, altså med blodtrykk på 200 eller annet over 100. 240-180. Så pleier det å presse litt i skalene da. Ja. Sånn, da var han vondt i hodet. Ja, men hva er migrene, så hun tenkte ikke noe over det. Det skjer også, at man tenker, ah, det var migrenen. Men, ja, men hodepinne er liksom et stikkord. Og så kan det gå til at mange nå hører på podcasten og tenker, ah, jeg har vondt i hodet, altså. Nå må jeg sjekke. Ta en parasett. Ja. Og se om det går over. Fordi kvinner har vondt i hodet, og det har alle selvfølgelig, om de er gravide eller ikke. Og så det andre man kan merke det på, er at man kan kjenne et press i brystet. Og det er faktisk fordi at denne forgiftningen går utover leveren. Altså kvinnens lever, kvinnens nyrer, kvinnens blodplater, kvinnens røde blodlegemer blir påvirket. Så hvis kvinnens lever blir påvirket, så får de leversmerter. Og da får de vondt i brystet? Og da får de vondt i brystet. Så de sitter og... Men ligger ikke leveren lenger ned? Ja, den ligger faktisk helt oppi... I ribbeina. Men du har rett at den ligger liksom i magen, så skal det inn til leveren, så må du inn den veien. Men mellomgulvet går jo sånn, så det er i den opp der leveren ligger. Ja, ikke sant. Så hvis du kjenner på sånne brystsmerter, så er det faktisk leversmerter, og det kan være noe man kjenner. Og hvis man tillegg har synsforstyrrelser, som også er litt på grunn av, sannsynligvis på grunn av dette blodtrykket, så er det de tre tingene man skal tenke over da.
Og så er det mange som tenker, ja, men jeg har jo vondt i brystet. Ja, det er vanligst at det er vondt i brystet fordi du har sur oppstøtt. Ikke så hvis sant? Det blir kurert med en sånn tablett du kjøper på apoteket for sur oppstøtt. Gravison, eller hva det heter. Eller kan du også bruke Love Hearts? Ja, Love Hearts bruker jeg også. Det er godt. Jeg vurderte å skrive det i boken, men tenkte jeg kanskje det er litt feil å prøve å få folk til å spise godteri. Hvis det hjelper, så er det det der. Men det er de tre tingene du skal eventuelt kjenne etterpå. Takk. Er det sånn, så man har ikke noe svar på hva det her kommer av? Er det noe min mor kunne gjort annerledes for å unngå det? Nei, det er ingenting hun kunne gjort annerledes. Ja. Du vet at en graviditet er jo egentlig et fremmedlegeme som har gravd seg ned i kroppen din. Det var ikke så veldig hyggelig sagt. Men ja. Det er jo en sedsom eggcelle. Liten hestkuk som ligger her og bare sparker. Det er det som jeg ser på. Okay. Så det enda bare. Greit, det er bra vi har nordlending i studio. Jeg bruker ikke det ordet så ofte. Men det er jo da en sedsel og eggcelle som har blandet seg, og så går det innover i din livmorvegg. Det gir ikke bare flyter inn i limoren. Den har gravd seg inn i limorveggen din. Så er det da at halvparten av genene til dette lille vesenet kommer jo fra deg, og halvparten av mannen din, ikke sant? Og de det er jo da fremmedceller som er med å gå inn i limorveggen din. Og det er jo slik at hvis du får noe fremmed i kroppen, så prøver kroppen å støte det litt ut. Ja. Skjønner du? Ja. Som en flis, kan du si. Som en flis. Og det er jo, eller hvis du for eksempel, hvis noen får en donert nyre i kroppen, så prøver kroppen å støte det litt ut for å få det bort, ikke sant? Mm. Sånn at det er litt det går på. Og det da som skjer er at blodtilførselen til denne morkaken fra mor blir litt dårligere. Og når den blir litt dårligere, så får kanskje barn litt mindre næring, så barnet blir litt mindre, og så gjør det da også noe med mors sykdom. Så både barnet kan bli litt mindre, og mor kan bli syk. Og så er det da av det at denne morkakefunksjonen er dårligere. Ikke sant. Og så er det da slik at den eneste egentlige kuren, som jeg har sagt, er å fjerne morkaka. Og da følger barnet med. Så det å få fødsel til å skje, det er det som... Og så er det da, men hvordan skjer det, hvorfor skjer det? Det er det vi ikke vet da. Det er der Nobelprisen kommer inn. Ikke sant, det er det du skal finne ut av nå da. Det er kun mennesker som får det. Altså av alle dyrearter som finnes, er det kun mennesker som får det. Så det er, og det er liksom... Så det er mange som til og med snakker om at det er lurt å være sammen med sin partner og mann en stund før man blir gravid, for at kvinnen skal bli liksom kjent med sædcellen og genene fra mannen. Så man burde ligge laget et par ganger før man lager barn? Man burde ligge laget et par ganger før man får barn. Okay. Og så er det jo da sånn at hvis du... av og til da, så er det noen som det vanligste er å få det første svangerskap. Har du søsken? Ja. Og hadde moren din svangerskapsgiftning da? Andre gangen. Det var da husker jeg ikke hva som skjedde, men det ble også for tidlig fødsel, men da lå barnet så, jeg tror det var så høyt, så fikk jeg ikke puste. Ok. Sannsynligvis ikke derfor hun gjorde kreisnitt, men var det, men, ja, fordi nemlig, det vanligste er å ha det første svangerskap. Så det er noe med at da, og etter det så har kroppen liksom vendt seg litt til det. Ja. Har du alvorlig svangerskapsgiftning som mor din? Kanskje de var redde for det, at det var derfor de... For det er en 10% sjanse, 10-30% sjanse for at hun får det gang nummer to. Men du, noe som er nesten enda... Nei, altså nå er det viktig for meg, også, for at mamma skal ikke ha flere barn. Nei. Jeg skal ha barn. Ja. Og jeg ble født sånn, med den greien. Ja. På den måten. Er det større sannsynlig for at jeg kan få det? Nei, det er det som er det spørsmålet. Nei, det er sannsynligvis ikke arvelig. Det ligger ikke noe, det er ikke noe mistanke om det. Så du kan senke skuldrene helt. Og som sagt, denne sammensetningen som ble laget til når du skulle bli født, er jo noe helt annet enn den sammensetningen du og mannen din har laget, selvfølgelig. Ja. Så at det, du kommer med... Det er noe rarere, nei. Ja. Sånn at, men for det vil man faktisk kan se da, hvis det er en kvinne som har to barn med en mann, og det har vært helt greit svangerskap, alt er helt i orden og tippt opp, og så blir det skilsmisse og ny parter inn på bildet, og så vil man ha et kjærlighetsbarn eller sitt tredje barn da. Mm. Bang, så får man svangerskapsgiftning.
Da er det fordi at det har kommet nye gener inn, og at det er den samme blandingen som gjør at mor får svangerskapsforgiftning. Men kan det ha noe med psyken å gjøre? Nei. Hvis man ikke har det bra? Nei. Nei, ingenting. Ingen. Det er rent fysisk greie, og det er ingenting man har gjort galt. Det er ikke sånn at, uff, jeg skulle ikke ha spist det, eller gjort det, eller det, eller du sånt. Du skulle jo kanskje ikke ha røkt og drekt og tatt dop samtidig. Nei, og du kan godt si at det, nå vet ikke jeg så mye om moren din, men det er ikke så mange generasjoner siden det ikke var helt uvanlig å ta seg en sigarett. Mm. Apropos tv-serier, så satt jo man på Mad Men og både drakk brunnsprit og røyka mens magen var stor. Ja. Ikke sant? Sånn at, men det har ikke noe med det heller. Du kan få morkakesvikt av røyking. Men hun var ung da, hun var 19. Kan det ha noe med alle Egentlig litt omvendt. Det er en økt risiko for å få svangerskapsforgiftning hvis du blir sånn ordentlig gammel. Så de begynner også å snuse opp mot midten av 40-årene der hvor jeg er og litt oppover og sånn. Da begynner det å gi økt risiko. Så ser vi også en økt risiko med de nye metodene å bli gravide på, som eggdonasjon og sånn. Og da er det litt av samme fordi da er det det du snakker om med at du ikke er vant til er gene. Hvis du har eggdonasjon, så er det ingenting av dine egne gener som flytter inn i magen din. Så de er økt risiko. Men igjen så er vi på lav nivå også, så det er ingen som skal nå sitte her og høre på podcast og tenke, jeg har ikke donasjon. Du kan godt få en, hva hadde du kalt det? Du kan godt få en sånn pris. Ja, ja, en sånn, du vil ha en sånn Nobelpris. Ja, Nobelpris, ja, da tar vi med henne. Hvis dere der ute trenger, vil gi oss en Nobelpris, så kan dere godt det. Ja. Ja, da vet dere det. Ok, jeg ble jo født for tidlig. Alt for tidlig, så de trodde at det kommer til å, hun her kommer man til å få noen utfordringer med, så jeg fikk jo ekstra oppfølging, vet jeg. Mm. Hva er utfordringene med prematurbarn? Det kommer jo veldig an på når du er født. Ja. Du hadde en mor som ikke var helt sikker, var det 27 uker, 28 uker, men hun har jo aldri snakket seg ned til 23 eller 24, fordi der handler det om når du blir født. Så hvis du er født, nei, det er det ikke. Nei, hvis du blir født såpass tidlig som uke 24, så er det utfordringer, da er det i hvert fall en høy sjanse for utfordringer. Mm. Så det er noen kurver som finnes. Den ene kurven sier noe om overlevelse. Så hvis du føder, ikke sant, hvis du føder så tidlig som 23 eller 24, ja, da er det en større sjanse for at barn ikke klarer seg, altså dør. Mm. Og det er liksom ganske høyt da. Om man bruker 23, så er det liksom sånn 30-40% sjanse og sånn. Men hvis man overlever, så har det jo også en sånn 60% sjanse for at det er et eller annet som ikke blir helt perfekt i nerve. Mm. Altså, nervene for barnet da. Med andre ord, barnet kan ha skade resten av livet. Men når du kommer da mot 28, så er vi liksom allerede på sånn 80% som overlever, og de aller fleste som overlever har ingen. Så hvis jeg føder nå, så kan det gå kjempefint med ungen. Ja, det kan det. Jeg er jo ikke 28. Ja, og jeg må innrømme at med alle mine 4 barn så har jeg trukket et lettelsens sukk når jeg visste at svangerskapet satt opp og si at det ikke var en spontan abort, selvfølgelig. Mm. Vi opplevde 2 av de også, sånn at det er liksom, det var en kul tid, og at nå har vi passert uke 9-10 opp mot uke 12. Mm. Og så når uke 24 så tenkte jeg, ja, dette blir et barn vi skal ha resten av livet, dette blir bra. For jeg er jo en positiv sjel, men jeg ser jo også ting som ikke går så bra. Yeah. Og når var uke 28 passert, så var jeg sånn, dette blir dødsbra. Ja. Og så har jeg alt bonus etter det. Når jeg har sagt da, så er det jo, det beste er jo å kunne få lov til å ruge helt til ungen sier for at nå skal jeg ut. Ja. Men det er veldig bra at vi har muligheten til å kunne kurere disse alvorlige sykdommene som svangerskapsforgiftning med å få ungen ut. Og da var det jo egentlig slik at det var ikke et riktig tidspunkt, men det var bra at det ikke var tidligere. Ja. Men hva kan for eksempel, jeg hørte at moren min har sagt at de var redde for at jeg kunne for eksempel få konsentrasjonsvansker og sånn. Har det noe å si for å bli født for tidlig? Ikke sant? Når barn blir født, så er vi opptatt av noe som heter APGAR-score. Det betyr bare hvor liksom sprek ungen når den kommer, ikke sant? Mm. Jeg hadde ikke så bra APGAR-score. Nå er faren min professor, og jeg er bare vanlig lege, sånn at det kan hende at det, nei da. Jeg kom med rumpa først, for øvrig. Mens og det sier noe om hvordan har barnet klart seg akkurat nå. Og så tar vi ofte en blodprøve av babys navlesnor som sier noe om, var det nok surstoff og det ene med det andre. Og så følger man jo med på hvordan de første dagene går. Og de barnlegene da
De tar for eksempel ultralyd av hodet for å se at det ikke er noen blødninger i hjernen. For det er jo litt, alt er litt skjørt, ikke sant? Det er et veldig lite barn. Ja. Et barn på liksom 24 uker får man plass i hånden min, ikke sant? Men er ikke mesteparten utviklet av... Det er utviklet, men skjørt. Ja. Lungene er det som sitter igjen. For er det sånn at de siste ukene... Jeg kan hende ta helt feil, men det er jo mange som er på samme... Altså viten, altså vet like mye og lite som jeg der ute. Så jeg lurer, er det ikke sånn de siste ukene at barnet mer legger på seg? Jo, jo. Det er det. Og du må si det sånn, altså ja. I forhold til det så kan man si at det egentlig er liksom barnet ferdig bakt og skapt allerede før første trimester er ferdig, altså bare allerede i uke liksom 12, 13, 14, så er det jo det er utviklet organer og alt mulig sånn. Ja. Men ting er skjørt. Det siste som er helt sånn klart og ferdig, det er uke, det er lungene. Ikke sant? Og det handler om at hvis du kommer inn, nå måtte du forløses, eller moren din forløses og få deg ut, fordi at det var en blødning som jeg tolker til å være en begynnende morkakeløsning på bakgrunn av alvorlig svangerskapsforgiftning. Men noen kommer inn med rier av en eller annen årsak. I uke 28 eller 32 eller noe sånt. Da stopper vi de riene for å gi lungemodningssprøyte. Fordi lungene er ikke ferdige og i gåsehudet modne og selvpustende, mener vi, fram til uke 34. Best at de venter enda litt lenger, men 34 da er man ganske sikker på at det går greit. Så der har hver dag noe å si? Hver dag har noe å si. Og da tenker jeg at når du kom på Bodø sykehus, så jeg må tenke meg sånn historisk sett, at de visste nok om at det var lurt i en sånn lungemodningssprøyte, så det var de opptatt av, helt sikker på. Og så er det jo slik at ting er skjørt, slik at de som føres for tidlig, de har en økt sjanse for at for eksempel har litt mer problemer i forhold til konsentrasjon, eller i forhold til at alt er helt på plass da. Hva med psykiske lidelser? Kan premature barn lettere få psykiske utfordringer? Da blir det mer en sånn, ikke en direkte årsak, men en indirekte årsak. Altså, for det er jo arve og miljø. Ja, arve og miljø er det også selvfølgelig. Og så er det jo slik at hvis man har lese- og skrivevansker eller konsentrasjonsvansker, så kan det gå ut over andre deler i livet, og så kan det liksom påvirke hjem. Og så, ja, så det er mer sånt, men alt annet nå forskes jo mye på, og når det kommer en sånn, det vi kaller for ekstrem prematur, da, altså sånn før uke 28, så tar disse barnelegene, og de bare forklarer at jeg er ikke barnelege, jeg er fødselslege, så jeg har ansvar for alt som har med mor å gjøre, og alt som har med babyen å gjøre, helt til babyen er ute. Av sykehuset? Av magen. Av magen, ja. Og så har jeg ansvar for mor etter fødsel, men da har jeg ikke ansvar for babyen mer. Men de barnelegene som passer på babyene, de tar jo inn da mor, eller tar inn barnet til kontroller etter, ikke sant, altså jevnlig. Og det barnet skal testes for å se om hva slags, ja, om det er noe utviklingsavviker, eller hva det skulle være. Ja, det går stort sett bra, men det er en utfordring også. Ja. Men nå har vi jo lært mye om svangerskapsforgiftning, og litt om det med premature barn, ja. Som var interessant for meg, for det var sånn jeg kom til verden. Tusen takk for at du kom, Torbjørn. Veldig hyggelig å være her igjen. De ses snart igjen. Det gjør vi.